Oui, très bien. Yeah!
Jonas. Det skal du kreve den her altså fra Jakob. Ja, nå gutta, kom an her, bra der. Almir, fortsett nå, kom an. Bra med deg, folk. Enda tettere, Sebbe. Over her. Bygg rundt her. Det er det. Kom igjen.
nede med en gang her rundt. Da har vi spilt 12 minutter her på Nordåsen, og det 0-0 mellom Skeid og Kvikhalden. Harald! Over her! Ned ved siden av Mathias og tett over her! Samme foto! Når Mathias går helt ut, pass på at ikke du blir dratt for langt ut også. Da må du ha stå i rommet foran stopperne. Kom igjen, nei, du er ikke ut da. Kom igjen, du må være med! Brett, brett!
Senta. Det er så høyt.
droppa gutta, kom igjen. Vi skårer, gutter. Her kan vi skåre. Sett i gang bakfra, gutter. De har jo ikke flest ulike som oss gjør, mann. Samle en skippe! Kom inn her nå, så hører dere. Jeg har 30 sekunder på meg nå, så nå må jeg ha fokus. Dere kan snakke sammen der ute. Jeg har de 30 sekundene her nå. Fischa, hør blir. Hør nå! Yeah.
gutta! You go.
nå midt mellom! Kom an, gutter! Kom an, Armin! Fortsett, hei! Dino! Kom an nå! Kom an, Mathias! Nordråsen er det 1-0 til Skeid. Så begynner vi å spille derfra. Tett sammen nå, så vinner dere den. Kom igjen, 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 kom igjen
Come on.
borte nå! Lykke nå, gutta! Etter en halvtime pause! Skal ikke ha det vondt mot nå! Bra! Ja, det går! Ja, det går! Ja, det går! Ja, det går! Gutta, helt rolig nå! Vi skal ikke ha det vondt mot nå! Bare la ballen på, sånn at vi ikke kjemper for da! Hold den der, Agni! Bra! Fede. Da går vi til pause. Stillingen er 2-0 til hjemmelaget Skeid over Halden. Ikke glem at